Ja, velkommen. Vi skal nå se på en type potenser som er veldig mye brukt. Det er tiderpotensene. Og de har noen spesielle egenskaper. Ti første, ti annen, ti tredje, ti i sjette, og ti i niende. De har noen spesielle navn. Ti første, det er jo ti. Det kalles for deka. Ti andre, som er 100, kalles for hekto. Ti tredje, som er 1000, det kaller vi for kilo. Ti sjette, som er 1 million, det kalles for en mega. Og ti niende, som er 1 milliard, det kalles for en giga. Disse ordene som jeg har skrevet opp her nå, de kalles for prefikser. Og prefikser er noe vi bruker på visse tierpotenser, og er en god erstatning for tierpotensen i dagligtalen. Vi har også noen tierpotenser hvor eksponenten er negativ, for eksempel 10 minus første, 10 i minus annen, 10 i minus tredje, og 10 i minus sjette. 10 i minus første, det har navnet desi, som i desimeter, for eksempel. 10 minus annen, som er da en hundredel, er centi. Kjenner vi igjen fra centimeter. 10 minus tredje, milli, som i millimeter. Og 10 minus sjette har prefiksen mikro. Så prefikser, som er da disse navnene på tierpotensene, kalles for prefikser. Det er da et annet navn på den tilhørende tierpotensen.